omgang. Ja, bra start på Dan Jansen, som raskt på de første meterne. Dette her ser det ut til at Dan Jansen klarer å få et godt tak på. Har en 3 meter nå, 9-9. Men det to tiendeler svakere enn Golubev. Han gjør en bra ettersøk, men hadde et lite hvile, om du kan kalle det, hvile seg rett før passering 100 meter. Det var ikke bra. Han pleier å gjøre sine 500 meter. Nå han helt på høyde med Kletsjena, og går en god siste indre nå. Holder svingen perfekt. Et meget godt løp av Dan Jansen. Det blir en stor tid her nå. Han slår Kletsjena med 10-15 meter. 37-46 på Dan Jansen. Og 38-26 på Kletsjena. Ja, hadde ikke, var ikke helt... Ja. Skal vi se om japaneren, som veldig kjapp i takten her nå. Ja, han har en liten ledelse på Thibaut. Åpner på 10-1. Det et tiendel bak Dan Jansen. Førstemann vi ser i dag som legger armen på ryggen. Japanerne har gjort det for vane nå. Legger armen på ryggen i første sving. Skal vi se nå. Ja, skal vi se om Thibaut kan innhente det. Tror du ikke kan klare det, Thibaut? Japaneren går en god siste ytre. Med hånden på ryggen der også. 35, 36, 37. Ja. Den var overraskende. Junichi Inoue opp i teten. 37-26. Og Guy Thibaut. Der. Jansen raskt ut igjen, han. Jeg tror ikke han tapt noe på 20-starten sin. Han har en 2 meter. Skal vi se om han klarer åpningen til Inoue. 9-7 på meg. Ja, det to tiendeler bedre enn Jansen. Jeg synes jeg har sett Ove Jens friskere på første 100 meter enn jeg står her nå. Ja, nå må du kjøre Ove Jens med. Han kjører seg inn også i ryggen på japaneren. Og kommer på han i siste indre. Kan du klare avslutningen av svingen? Det klarer Ove Jens med perfekt. Og Inoue hadde altså 37-26. 37-26, klarer du det? Det klarer Ove Jens med. 37-14 på verdensrekordholderen og gullmedaljevinneren fra... Ja, ikke noe sur der. Og det vel... Ja, det helt jevnt oppover mot 100 meter. Kanskje japaneren en liten tanke foran. Åpner på 10 blank. Ja, det samme åpning som Inoue, men det 3 tiendeler bak meg. Og hvis vi skal se på japaneren her, som også legger en av armen på ryggen, så var ikke det noe dårlig valg fra Inoue. Jeg tror det Kuroiwa som kommer til å stikke av med det. Han har siste ytre. Han går en glimrende siste ytre der. Har ingen problemer. Mens Shakbayev kommer litt langt ut. Det altså langsmannen som leder til nå på 36-37-14. Ja, det var nære på. Men det dobbelt japansk så langt. Toshiyuki Kuroiwa 37-18 mot Vadim Shakbayev